hjertelig velkommen til Rikets Røst. Før vi går i gang for alvor her, så er jeg nødt til å ta opp en privatsak som faktisk gjør meg ganske forbanna. Det er jo vår, og på fredag så fikk jeg ånden over meg og tenkte at nå skulle jeg gjøre litt hagearbeid, få brukt kroppen litt. Så jeg dro opp på Bogstad da, for å plukke opp et par polakker. Men da jeg kom opp dit, så var det ikke en kjeft å se. Hvor er alle polakkene, tenkte jeg. Og svaret, det fikk jeg da jeg skrudde på TV-en. Hele gjengen var i Roma for å si farvel til paven. Men vi får jo se det positive i det da. Hvis det var paven hadde dødd midt i jordbærsesongen, så hadde det vært et helvete også. Jens Stoltenberg er i støtet for tida. Han har åpenbart blitt pålagt av partiet å bruke sin flotte sjarm og sitt lekre utseende for å sanke stemme blant kvinnelige velgere, og han sier selv at det er hyggelig å flørte. Faktisk ordrett det samme som Terje Søviknes sa da han ble tatt med buksa nede. Det er hyggelig å flørte. Ligg rolig for faen. Og Dagbladet viser også en billedserie fra APs landsmøte der Stoltenberg demonstrerer sin finslepende flørteteknikk. Her har vi åpningsfasen, deretter kommer intimfasen og til slutt gjennombruddsfasen. Og vi har vært så heldige å få tak i det femte bildet, som ble tatt litt senere, og som er fra gjennomføringsfasen. En uønsket konsekvens av Flørte-Jens sin virksomhet er jo at han har fått LO litt vel oppå brødskiva. På tide med litt LO-pels på kølla, Jens. Bort rundt 304, ja. Fy av meg, Jens! Alt du må igjennom. Men det var faktisk veldig bra at det ikke var Yngve Haagensen som var LO-sjef denne gangen. I forrige uke ble sjefskurk og såkalt mesterhjerne David Toska arrestert i Spania, og denne uken har han til og med tilstått. Og da skulle man jo tro at veien var kort da, til varetekt her i Norge. Det var bare for politiet å reise ned og bare plukke den med seg. Men det var én ting politiet ikke hadde tenkt på. Toska hadde nemlig ikke lyst til å dra hjem. Jeg vil ikke hjem nå, jeg vil være her litt til! Men Toska har altså tilstått, og grunnen er nok åpenbart at han har veldig dårlig samvittighet, for han sier at det sitter uskyldige mennesker i fengsel. Og da tenker han sannsynligvis på disse to. Det mest gledelige denne uken er nok at Märtha og Ari har fått barn igjen, og de har igjen gått nye veier, mens den forrige datteren ble født med akupunktur og didgeridoo-musikk og fikk navnet Maud Angelica. Så ble dette barnet født foran peisen på hytta og fikk navnet Lea Isadora. Tydeligvis etter Scrabble-metoden, det er om å gjøre å bli kvitt alle bokstavene på en gang. Dronning Sonja prøvde jo etter beste evne å være positiv til dette navnevalget da. Jeg synes det er poetisk. Absolutt vakkert. Ja. Ja, og det er sikkert veldig mange Margit Sandemo-fans enige i også. Navnevalget har jo engasjert mange, og det er jo ikke alle som har vært fullt så positive som dronning Sonja ser på dette. Det var en stor skuffelse, det tror jeg alle skjønner. Jeg blir opprørt, og jeg synes dette har med verdighet å gjøre, og jeg regner med at kommunen kommer til å rydde opp i dette. Jeg er utrolig sjokk, jeg er helt sjuk. Jeg er bare helt... Ja, jeg er i sjokk. Hei, Espen. Hei, Otto. Hva synes du om Lea Isadora? Jeg synes det er et helt strålende navn. Synes du det? Ja, det er ikke noe jeg... Men jeg har jo vært Star Wars-fan i mange år, da, så jeg er jo veldig sånn, opprømt over at Norge endelig har fått sin egen prinsesse Lea, liksom. Ja, jeg skjønner det. Ja, for de er jo veldig påvirket av film, både Märtha og Ari, virker sånn. Ja. Du drykter om at hvis de får en gutt etter dette her, så skal han hette Ace Ventura, faktisk. Jeg synes... man kan si hva man vil. Det er kanskje litt svulstige kongenavn og sånt, men... De var jo mye verre før, ja, disse kongene. Altså, ja. Det er ikke noe mindre svulstig å kalle ungen din for Olav den Hellige, for eksempel. Nei. Eller Eirik Blodøks er også et navn man kan kritisere hvis man skal være... Det er drøyt. Ja, jeg synes det. Jeg tror han der Einar Tambarskjelve slet litt under oppveksten. Ja, det var sikkert litt debatt på den tiden. Helt sikkert. Men vi skal ha sport, Espen. Det skal vi. Hei, for denne gangen så er det ishockey som skal i fokus. De som ikke kjenner ishockey, det er altså den eneste skøyteidretten der menn slipper å gå i trikot. Og de kan få utløp for litt maskuline sider i stedet, i motsetning til for eksempel kunstløp. Her er noen høydepunkter fra ukas hockeymatch.
Da vi I gang med ishockey igjen her I Amerika. Vi ser Dallas Stars mot Mighty Ducks. Og la meg først rette opp en misforståelse. Mighty Ducks ikke en del av Disney on Ice, slik jeg kom I skade for å si tidligere I dag. Alle dere barn som ser på altså, det blir nok ikke noe Donald eller Mikke på isen her I dag. Hvis jeg skal si noe negativt om ishockey, så må det være at det veldig vanskelig å se hvor I all verden den pøkken Så det masse energi her ute, men jeg aner ikke hvor pøkken Hva det som skjer her ute nå? Nå jubler de. Hva skjedde nå? Hva ble det scoring? Nå nesten tror at det ble scoring da. Jeg vet. Jo, la oss se på publikum. Da ble det nok scoring. Sikkert noen som lurer på om isen her trygg så langt ut på våren. Jeg kan berolige alle. Med at dette her, det ikke noe gjenfrosset vann de spiller på, men en kunstig isbane. Så her sånn, her det trygg is hele året rundt. Og det har vel aldri skjedd at noen har ploppet gjennom isen på en bane som dette her. Det praktisk talt umulig. Og dette en dommeravgjørelse de kommer til å snakke om. Her står dommeren altså og slår Lens midt på banen. Dette kommer nok til å få etterspill. Ishockeyfansen følger med fra tribunen. Her det noen ihuga-fans som til og med har kledd seg ut som sine helter ute på banen, og det jo ekstra hyggelig da. Så det vel faren som står bak der I slips. Så blåser dommeren, og han signaliserer... Ja, hva betyr det der? At noen skal få seg en på trynet? Jo da, det ser ut at han skal ut og gi noen en på trynet. Dette vel maskotten til Mighty Ducks. Litt originalt valg, men de har altså Hannibal Lektor fra Nattsvermeren som sin maskott. Så kommer Dallas på et angrep, men de blir møtt av et veldig sterkt forsvar hos Mighty Ducks. Ikke lett å trenge gjennom denne muren. Mighty Ducks flott forsvarsdetalj her. Så det virker som om Mighty Ducks har kontroll på situasjonen. Så ser det ut som spiller nummer 33 blir bedt opp til litt isdans av dommeren. Det jo en ære. Jeg vil vel si at de bedre I ishockey enn I kunstløp, disse spillerne. Nå gjelder det å bruke fantasien litt grann foran mål der, så vil man se at de to store røde ringene, de kan minne om et par kvinnebryster. En ødeliten brystvort I midten. Åh, stakkaren, nå Hannibal Lektor tissetrengt. Stått så lenge stille, og som med is under føttene, for håper han ikke får blærekatar. Kampen over, jeg takker for meg, og jeg takker for at jeg ikke skal inn I dusjen med den gjengen der. Ha en god kveld! I vinter meldte 5000 håpefulle seg på Idol. Men I løpet av våren har bestanden blitt redusert I et tempo som ulvehatere bare kan drømme om. Nå de 7 igjen, og 3 av de her I kveld. Velkommen skal dere være. Ja, det Tone. Ja, Du heter Christian. Gjør det. Og du heter Jorin. Ja. Ja, hvordan går det egentlig? Nei, vi har det bra. Ikke så bra, nei? Nei. Det går bra. Ja. Ja, hva legger du I det egentlig? Nei, vi har det gøy da. Hvordan, på hvilken måte da? Vi inne I en sånn ball hele tiden som bare... Er det gøy å være inne I en ball? Det det. Ja. Du burde prøve det en gang. Men det gidolig et øtteskalt, man befinner seg inne I en ball? Og... Du inne I en sånn... Ikke virkelig virkelighet. Ja. Du føler at, ikke at du en del av virkeligheten når du med deg? Nei, egentlig ikke. Men dere skal jo til Pers I morgen, har jeg hørt. Ja. Hva dere skal synge da? Jeg skal synge Jolene med Dolly Parton. Oi, Dolly Parton, da. Jeg hadde jo Cowboy-Leila som gjest her forrige torsdag. De ganske, de nærmest nytt uten å lese på hverandre. Jeg vet ikke hvem som det. Det for så vidt det. Ja. Du vurderte ikke å legge opp med Cowboy-Leila? Jo da. Gjorde det? Ja, ja. Ja, det seriøst. Men jeg valgte Dolly Parton til slutt. Ja. Og dere også, Country, hva blir det da? Ja, det blir en sang som heter Lone Star, Amazed heter den. Åja, aldri hørt den. Har du ukjent nå? Du har hørt den når du... One Hit Wonder? Ja. Og du, Jørgen? Vi Dolly på meg. Dolly på deg, ja. 9 to 5. Ja, altså nede I Vennesla så det Dolly som gjelder liksom, det ikke noe... Jeg personlig så ikke jeg noe forhold til country. Jo, men hva du får kjøpt på bensinstasjonen der bortsett fra Sputnikka? Det Dolly Parton da, eller? Ja, da blir det Dolly, og så det jo der, altså Sputnik. Det var liksom på høygrunn der. Ja. Så, ja. Det var ganske kul dialekt, egentlig. Er du sikker? Ja. Ja, men det bra. Ja. Ulikt... Så jeg lukker øya og hører på stemmen din, så får jeg følelse at du kan dra ut... ryke ut I en sjømannsvise når som helst, egentlig. Har du vel hørt den dialekten før, du ikke det? Nei, ikke akkurat den. Jeg hadde jo en som ikke var så veldig annerledes. En som heter Svenno, har du hørt om han? Ja.
Han var omtrent samme stemmeleie som deg. Han var også her. Ja, like, nesten like. Det noen kona til han og meg som fra samme sted. Kan du si det en gang til? Hva sa du? Hæ? Kona? Kona, ja. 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 Til? Til Svenno. Fra samme sted som deg? Ja, hun er fra Vensla. Ja, hun er jo artist, hun også. Ja, nei. Det ser du. Ja, du vurderer ikke å liksom følge mer i hennes spor hvis det skulle slås og gå helt til helvete med Idol? Nei, det må bli krisebelagt, altså. Da, ja, da skal jeg... Det må bli liksom siste utvei, men jeg tviler på at tyter det. Mm. Hva tror dere om deres egne sjanser til å vinne dette her, da? For det er jo ikke noe vits å være med hvis man ikke drar av med seieren, er det egentlig? Nei. Det må, mitt mål var å komme blant de 10, så det er for så vidt. Det var Ole Idol, det sitter jo og ljuger, han skal, alle skal få platekontrakt. Og, dere vet jo at det bare er prat antagelig. Skal nok få han til å lage noe greit nå. Ja. Men jeg har jo fulgt med veldig Idol, og jeg har inntrykk at dere må ikke bare være gode til å synge, men dere må være ganske gode til å gråte også for å komme i betraktning. Det har vært mye grining, da. Ja, det har vært en del. Og alle griner også, det er liksom bare dere, det er dommer og... Kameramenn og lydfolk og alt knekker sammen, liksom. Ja. Er det så emosjonelt kraftig dette her, da? Jeg mener å dra noen låter og... Det skjer jo med... Forklar meg dette her, jeg skjønner ikke dette. Ja, vi blir jo liksom ganske gode venner da, underveg, sant? Og så blir det trist når jeg skal gå ut. Ja. Ja. Det er litt sånn som på asylmottaket, liksom, når en blir sendt hjem. Men i motsetning til asylmottaket, så får jo dere se hverandre igjen minuttet etter at den gråtescenen er over. Ja, for det er mye grinning, så kan vi se på dette her, da. Seerne har bestemt at Malin, du må dessverre passe. Nei, jeg bare, jeg har hatt det helt fantastisk, altså det er drømmen min som har gått oppfylt. Ja. Som dere skjønner, så setter dere følelsen i sving her. Jeg skal prøve å holde meg akkurat i kvelden. Du, Jorunn, du nekter deg ingenting i mediene for tiden. Nei, jeg hører det. Jeg hører deg ganske så åpenlyst. Jeg synes det er litt drøyt at du bruker, bare fordi du er populær i Idol, så bruker du sladrebladene til å fremme dine private interesser. Ok. Har jeg et oppslag her. Vil du være kjæresten min? Jorunn ønsker seg friebrev fra kjekke gutter. Nei. Hva er det for noe? Kan du ikke bare sette inn en vanlig kontaktannonse som vi andre gjør, da? Jeg ser jo det at jeg må ta litt mer diskret neste gang, kanskje. Har du fått noen napper? Hæ? Nei, ikke det. Ikke en liten sms fra en eller annen? Det ser ut som jeg er veldig påstående der, men det var nok ikke sånn det var planlagt. Men det overrasket meg livet med det. Men, du overrasket at det stod på trykk, ja? Hæ? At det ble sånn, ja. Men da ser du jo at det nytter jo ikke alligevel. Altså, du stilte deg ikke en tiger kom og ta meg posisjonen som du gjør der? Det er et manipulert bilde, mann, eller? Pressen er fæl! Ja. Jorunn og Tone, dere gikk jo også ut i pressen og klagde. Dere går jævlig mye ut i pressen, egentlig. Men dere var ute og sutter over at dere ikke fikk nok mat, også. Hva er det som skjedde der, egentlig? Får dere ikke nok mat? Altså, er det det? Ja, visst har vi mat. Dere, vi har jo sett deg spise på TV. Kanskje vi skulle se på det, da? Nei. Må dette, da? Ja, jeg sa det, tror jeg det. Åh. Åh. Ja, hvis du har, virker som du har spisevegring, rett og slett, det er vanskelig å få i seg mat, rett og slett, og da bruker man ikke så mye penger på det heller. Nei, så det blir jo en del sparte penger da. Men for at dere ikke skal føle dere blakke, for at du kan gå og kjøpe deg sushi, du kan kjøpe deg noen pianøtter og kanskje åpne Pay-TV og få dere en skikkelig røff natt, så skal dere få en hundringsvær her som dere kan kose dere med. Intervjuet er snart slutt, men før dere forlater oss, så synes jeg vi skal ta et litt tilbakeblikk på den tiden vi har hatt sammen her i Rikets Røst.
Tusen takk for den tiden vi fikk ha sammen. Det var hyggelig å møte dere. Lykke til. Takk. Gi gjerne. Syn kultere. Ha det. Ja da, vi har utegående reporter denne uka også. Vi, har du hatt en fin uke, Henrik? Jeg har hatt en helt fantastisk uke, Otto. Jeg har svevd på en sky helt siden forrige program. Vi hadde jo en utrolig gjest, Cowboy Laila. Makan til charmerende dama, så hun søt, hun sexy, hun lukter godt, faktisk. Sier du det, ja? Ok, helt inntrykk jeg hadde når hun var her sist, men samme mann. Nei, jeg så at du registrerte at du var litt reservert da hun spurte om du var single. Ja. Jeg fikk gi meg en hel haug med pils etter sending, så jeg var ikke fullt så avvisende, for å si det mildt. Hva vil det egentlig si, Henrik? Det vil si at, det ble full pakke, det, Otto. Jeg trodde kanskje jeg hadde holdt kjeft om det hvis jeg var deg. Ja, det har ikke noe så veldig for seg, fordi at det var nemlig et veldig trivelig ukeblad som spanderte gratis tur til utlandet på Laila og meg. Mot at de kunne da få lage en liten sak. Vi kan jo like godt se på den saken. Først så koste vi oss på kafé. Og så var vi og spiste en romantisk middag på restauranten. Du er kanskje ikke interessert i å se resten av bildene i den serien der, Henrik, men du har jo laget et innslag denne uka også, har du ikke det? Så kan vi se på det stedet. Det jeg har gjort, Otto, i tidligere program så har jo du vist bilder av kjendiser til små barn og fått dem til å kommentere disse bildene her. Jeg ønsket å bygge videre på dette prosjektet, så jeg dro en tur til Strømstad for å finne ut hvordan svenskene ser på de norske kjendisene. Vi ser på det. Unnskyld meg, kunne jeg tatt en prat med dere? Jeg kom fra Norsk TV 2. Vi er og snakker om... med svensker om hva de vet om norske kjendiser. Oj, oj, det blir svårt. Og det er de her Wenche Myhre og han, mil efter mil, hva heter han? Ja. Jan Teigen. Jan Teigen, ja. Ja. Så av norsk kulturelite så er det de to som du vet om. Disse Jones også. Ja, og pluss de, ja. Ja, ja, pluss det, ja. Ja, det er han som skriver bøker som er gift med Märtha Louise. Märtha Louise. Ja. Martin Ben, va? Martin Ben? Njaaaj! Berte, vent. Från här? Ja, det... Känner du henne? Nej. Vad tror du hon driver med? Ski. Ski, du? Nej. Nej. Ikke ski. Erotikk, då. Ja. Ikke foreløpig. Vi får se litt hvordan karrieren hennes går, men... Den er jo svensk. Er han? Ja, visst. Det er han pastoren. Nei. Jo, det er det. Han er norsk, da. Er han norsk fra början? Ja, han er vår fremste eksportartikkel. Ja. Faktisk. Så han sendte vi til dere så fort som det var mulig. Takk. Han er jo noen type av artistformedlere eller noe sånt der. En slags manager? Ja. Hva tror du han driver med? Datanerd. Militær. Han holder på med data i alle fall. Data og militære? Ja. Det er nok blant annet det han har drevet med, men han gjør litt mye annet rart også. Ja, han ser ut som han jobber som en programledare, ja, i noe diskusjonsprogram eller noe, ja. Diskusjonsprogram? Ja, litt blandet med litt humor og litt underholdning, ja. Han er vel mer sånn entertainer, altså artist. Ja, ja, ja. Mest kjent for at han har ligget med over 1000 jenter. Oi da! Ja, ja. Da er ikke jeg blant noen 1000 i alle fall. Det kan jeg lov. Nei, det... Jeg tror ikke kjenner igjen noen. Skal du være veldig glad for. Han her, kjenner du en han? Egentlig det er han som er gift med noen i Kungahuset. Han? Ja. Nei, neppe. Nei. Han ser skum ut. Skum ut? Ja, vet jeg ikke hvem det er. Tala om for meg hvem det er, da. Ja, han heter Said Ali, han er kollega med... Terrorist. Ja, han er ikke terrorist. Jeg tror han er en blanding av terrorister. Ja, det er rett om. Av de tre personene jeg skal vise deg nå, så er det en person som har ligget med over 1000 damer. Hvem av disse tre tror du det er? Det er sikkert han, da. Han i midten der? Det er ikke han, kan jeg si med sikkerhet. Hvorfor tror du ikke at det er han? Han ser litt ut som en, som vi sier, slusk. Slusk? Ja, jeg vet. Ja. Ufresh, da, eller hva jeg sier. Ufresh, ja. Ja. Tenkte vi skulle nå begynne med å spille et spill som heter Bøg eller Streit, hvor jeg viser bilder av norske kjendiser, så kan dere tippe om det er Bøg eller Streit. Ok. Straight. Bøg. Nei.
Han har alldeles för fult hår för att vara bög. Han är straight. Han ser ut som en fotbollskille. Ja, det tror jag också. Bög. Nej, han tror jag är straight. Du ser på håret i det. Ja, men vadå? Man kan bli sånt hår inte som helst. Jag tror att han är bög. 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 Hei, Svein. Hallo. Går det bra? Ja, det går bra. Hva har du gjort denne uka, bortsett fra å gå rundt og se skummel ut? Bra å se litt hyggelig ut innimellom. Ja, du greier deg ganske fint. Ja, takket være det fine slips her. Ja, litt rakere. Nei, jeg har sett litt nærmere på, jeg har sett litt nærmere på norsk mat. Og hva har du... Nei, det jeg har gjort at, altså jeg har jo vokst opp med norsk mat. Til hele oppdragelsen så prøvde foreldrene mine å gi meg mest mulig norsk mat da. Ja. Så jeg har vokst opp med raspeballer i pitabrød, ja. Kebab i lumpe, lutefisk, tandoori. Det ser skikkelig digg ut da. Ja, det er det, men dessverre er det ikke alle innvandrere som vet like mye om det norske kjøkken som det jeg gjør da. Nei, og hva har du gjort med det? Nei, jeg har faktisk prøvd å få folk til å smake på en klassisk norsk rett. Ja. Så jeg gikk ut på gata og prøvde å få folk til å bli med på dette her. Det er et kulturelt smaloverlag. Ja. Vi ser på det. Er det noen av dere noen forhold til norsk mat? Norsk mat? Ja. Det smaker dårlig. Ja, vi spiser norsk mat også. Men jeg vet ikke hva, jeg skjønner bare sånn brødskive og ost å ha der. Det er fiskboller der, mapskaus der. Ja. Skiver generelt. Og matpakke. Kan du nevne noen norsk mat, noen retter? Norsk mat er, som jeg skjønner, det er mest er kattmat og fisk. Jeg liker ikke fisk. Kattmat skjønner jeg at du ikke liker. Nei. Kunne dere tenke dere å være med på flerkulturell smalahoveparti oppås meg? Tykker jeg. Vet du hva smalahove er? Nei. Ok, kanskje du ombestemmer deg når du ser det. Vi skal ha en fest etterpå. Vi skal introdusere norsk mat for fremmedkulturelle. Det er bare ikke litt norsk mat, det er å få full pakkesmat. Hva mener du det? Det er mye godt kyss med meg. Det er mye kjøtt her. Helvete! Hva synes du for en innvandrer som aldri har spist norsk mat før, hva burde man introdusere med? Som ikke har spist norsk mat før, hva burde man begynne med som en introduksjon til norsk mat? Nei, du, da kan du begynne med et stykke brød med meierismør på. Så vender du deg tatt sånn. Vet du hva smale hoved? Smale hoved? Nei, det er aldri. Smale hoved. Nynorsk ord for... Sauhue? Ja. Det er sånn i Haugesund, da. Haugesund? Haugesund, de spiser veldig mye av det. Det er bare det. Hola! Vi spiser det når det er kaldt. Når det er kaldt? Ja, fordi det er bra for... Med sånn. Hva tror du det er? Jeg tror det... Dog. Hva betyr dog? Bisje? Dog? Ja. Da kunne dere tenkt dere å være med og spise dette her. Vi skal ha en sånn fest i kveld. Her er den skåret som halal, eller? Ja, den er halal. Ja, greit, ja. Det var viktig. Vi kan gjøre en halal etterpå. Ja, greit. Ja, greit. Dere slakter i med lam, ikke sant? Ja. Dere selger lam til stikker. Ja. Har du spist det? Det er like godt med champignon, egg. Lam til stikker. Nei. Hvem synes du er kjekkest av meg og han? Det er nok deg det, altså. Yes, tusen takk. Takk. Takk skal du ha. Ja, og hvordan det gikk med selve middagen til Said, det får du se etter reklamepausen. Vi skal snart få se hvordan det gikk på Saids flerkulturelle smalahovelag, men først så vil jeg ta opp noe personlig. Det har vært en hektisk uke, også for meg.
Jeg tar jo en annen strøjobb på si, hvor jeg bidrar på ulike større arrangementer, men nå i helgen så toppet det seg skikkelig for meg. Jeg hadde sagt ja til alt for mange oppdrag, jeg rakk knapt å skifte mellom jobben en gang, men jeg kom i mål, og jeg tror alle ble fornøyd. Se på dette her. I sacerdoti, i religiosi, ai capi di stato, excuse me, sir. Hello. Excuse me, do you know where the toilet is? Det betyr at Trondheim katedralskole, den har overlevd svartedauden, 400-årsnatten under dansketida, Karl den 12.s okkupasjon eller inntog i Trondheim, nødstiden under Napoleonskrigene. Men det er høyst usikkert om Trondheim katedralskole overlever Kristin Clemet og Kjell Magne Bondevik. Camilla, do you promise never to kill exotic birds again to make stupid hats like the one you're wearing today? That is my resolve with the helmet of the ball. Charles, do you promise never to tell Camilla that her face looks like a leftover party balloon 6 days after the party? That is my resolve with the help of God. And Charles, please don't kiss the bride. You don't want to spoil everybody's appetite just before dinner, do we? Thank you. I går rykket store deler av Kjendis-Norge ut mot dyr i sirkus. Det var Idol Mari, det var Nemi Lise, Ane Dahl Torp og han der Piccolo fra Hotel Cæsar som jeg ikke husker hva heter. De gjør felles front mot elefanter og eksotiske dyr på sirkus. Vi har fått besøk av skurken selv, Arild Arnardo! Velkommen! Ja, Arild, du er jo direktør, du. Ja, de sier så. Ja? Ja. For dette sirkuset da? Ja. Ja. Norges mest kjente og eldste sirkus. Ja. Hvor mange elefanter har du på sirkuset her nå? Vi har to. Bare to elefanter? Ja, ja. Men de utgjør av 8 tonn da. Jo, jo. Ja. Av en samlet vekt på? Ja, det er jo en samlet vekt av det da. Ja, hvor mye veier hele sirkuset? Det er mye. Ja. Ja. Ja, med biler og alt. Det da, for det har aldri vært det som har vært spørsmålet, vet du. Nei, ja, det skjønner jeg. Men de er veldig interessert i tyngden på elefantene. Ja, men disse elefantene, er det noen du har alet opp de selv, eller har du kjøpt de, eller leid de, eller nei, hvordan er det? Nei, vi engasjerer dem for sommeren. Så det finnes et utleiebyrå for elefanter? Ja, delvis. Ja? Ja. Du leaser der, eller hvordan er det å gjøre? Ja, jeg kan jo godt si det, på en måte. Men bortsett fra elefanter, hva slags andre dyr kan vi forvente å se i årets Arnardo? Vi har hunder i flere varianter, når det gjelder noen hunder jobber sammen med hester, som vi også da har. Men er hunder så jævlig hot egentlig? Ta en tur i Frognerparken, så får du sett nok av det egentlig. Ja, men ikke på samme måten. Nei, for de hopper gjennom brennende ringer og... Nei, det gjør de ikke, men de er både glade og fornøyde og viser det tydelig. Du har jo også fått kritikk fra dyrevernhold, blant annet fra organisasjonen NOAH, for at du piner elefantene dine. Ja, nå er det jo ikke direkte sånn, men jeg får jo ansvar for det da. Ja. Det er jo ikke hos oss det skjer. Nei, men hvordan har dine elefanter det sånn til daglig? De har det jo veldig bra. Ja? Ja, det, vi har ingenting, og at noen har vært og liksom klaget på det vi har. Men det er visst nok noen i England som har vært... Slemme mot elefanter? Ja, ikke slemme, det er ekstremt, altså. Det, hvordan er man slemme mot en elefant, egentlig? Du kan ikke banke opp en elefant. Nei, men... Du kan ikke spenne bein på den, du kan nei, ikke... Nei, nei, men de bildene som de har vist, det er jo perverst. Ja? Ja, og dette her tar de da og overfører til alle andre sirkus. Det er det som er... Ja. Også her i Norge sier de at slike ting foregår. Men det er jo så... Men han Carl Sundby, han Piccolon i Hotel Cæsar, har kommet ut med flengende kritikk her. Ja. Det, tror du han har erfaring med dyr, liksom? Jeg tviler på det. Han er jo tater, så han har sikkert erfaring med hester, men... Ja, men jeg tror ikke han har vært hos oss en gang, altså. Nei. Nei.
Er det et problem generelt med den kritikken, synes du, at det folk som vanligvis ikke går på sirkus? Ja. Så, du, ikke for å være ufin her, men de har vel sikkert sett deg på TV da. Tror du det det som grunnen til at de mener at elefantene har det vondt, eller? Ja, det kan gå til. Men du, hun Idol Mari, hun går, en av de som går ut med kritikk mot deg, men tror du ikke det ren misunnelse, rett og slett da? Her snakker vi om elefanter med fast jobb her, mens hun kanskje ute i arbeidsløshet etter Idol og... Ja. Men de elefantene født i fangenskap? Ja. Ja. Det jo du også, for så vidt, eller? Ja. Jeg mener du... Du ble jo født inn i sirkusverden, altså du ja. Fikk jo telt ja, og full pakke etter far din og måtte fortsette arven. Ja. Har det vært tungt av og til, synes du, eller? Kunne du tenkt deg å ha blitt noe annet, regnskapsfører eller profesjonell motorsyklist, eller? Nei, det er en trist tilværelse. Ja. Fra 9 til 4. Men du, Aril, hvorfor tror du at akkurat dette med elefanter vekker såpass sterke følelser hos folk? Jeg vet ikke, det er veldig fine dyr, skjønner du. Ja, også, er det noe med ansiktsuttrykket, at du ser det ut som de har det vondt, liksom? De har litt triste øyer, men ja. det er de jo faktisk født med. Ja. Så det får vi liksom ikke gjort noe med. Nei. Kåre Valebrokk har også veldig triste øynegre. Hvis du gir han et par øl, så er det å bli som en lerke uansett. Ja. Men er det ikke egentlig, jeg tenker på... Hvis du hadde sluttet med dyr og leide inn mennesker i stedet, så er det mye lettere å få dem til å gjøre det du vil. Ja, men jeg har mange mennesker også. Jeg har mange mennesker også, ja. Folk som ser rare ut, som kunne gjort seg på sirkus. Ja, det har vel gått litt av moten, akkurat det. Ja. Men, du skjønner... Men har ikke sirkus i seg selv også gått litt av moten, da, Ari? Nei. Har ikke det? Nei, absolutt ikke. Sikker? Ja. Er du ute og går med elefantene dine? Ja, ja. Hvor er det du bor enda? Ja, vi er på Tøyen nå. På Tøyen? Går der nå, ja. Så du rusler rundt på Tøyen med elefanter. Det er sikkert mange, mange sotrører som får hjemlengsel antagelig. Ari, takk. Utrolig kult at du kom. Ja. Lykke til. Hils elefantene fra meg. Jeg tenkte jeg skulle ta opp dette med dørmatter, rett og slett. Hvordan kan få en dørmatte til å vare lengst mulig? Så der har jeg da et tips å komme med, da. Jeg har jo en nabo, jeg har overgangen rett utenfor her, som er veldig mye ute å reise, er nesten aldri hjemme. Så for å spare dørmatta mi, så tar jeg rett og slett da og tørker av meg på matta hans i stedet. Og i og med at jeg da sliter såpass hardt på dørmatta hans, så vil jo matta mi kanskje vare i mange, mange år på grunn av det. Så det er jo et tips dere kan prøve ut da. For det er jo sånn med dørmatter at du sliter jo bustaren på temmelig kort tid da, hvis du ikke bruker huet litt grann underveis. Alt for få chatteprogrammer handler om litteratur og skrivekunst. Det har chatfert Henke bestemt seg for å gjøre noe med. Her er Punch. Da har vi fått besøk her i Punch. Det er temaprat. I dag så snakker vi om noe så høytsvevende som litteratur. Ja, ja. Hvis du kunne blitt gjenfødt som en bokstav, hvilken ville det vært? Hvis jeg kunne blitt gjenfødt som en bokstav? Gjenfødt som en bokstav? Ja, hvilken bokstav? Nei, altså jeg har vært veldig fornøyd med, altså G-en synes jeg er en utmerket bokstav i fornavnet mitt. G for Geir, ja, nettopp, ja, så det har vært en G da. Jeg har jo hørt at jeg har gitt ut en bok som heter Pornopung, ja. Som handler om en fyr som barberer av seg alt håret på balla. Er ikke det litt sånn voldsomt å gi deg i Er det en hel bok om på en måte ballebarbering? Det må du nesten spørre han som har skrevet det om, en mann som er mye yngre enn meg, som heter Mats Larsen. Så okay. Det vil jeg jo ikke si noe om, altså det får han svare for. Den hver forfatter svarer for seg selv, vet du. Ja, men er det vanlig i forfattermiljøet at man barberer pungen? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke sett så veldig mange undersøkelser, så har ikke jeg peiling på. I den mye omtalte kampen mellom Bush og Saddam, så gikk jo dere forfattere til vanlig skritt å backe Saddam Hussein. Hvorfor i all verden gjorde dere det? Nei, det har vi ikke gjort. Det er nytt for meg. Det at dere ikke backa Bush, det gikk litt sånn der flashback til
at Ibsen ble nazist mot slutten. Ble Ibsen nazist mot slutten? Nei, det må du gjøre, altså. Altså eller han ble vel ikke nazist, men altså, han sympatiserte med Ibsen, nazisten. Ibsen døde i 1906, så vidt jeg husker, og, så nå tenker du kanskje på Hamsun du tenker på. Nei, jeg tenker på, nei, bare nå. Altså, Ibsen kan umulig. Nå gikk du på skolen. Ja, nei, nå ja, nå tror jeg du må. Nei, når du sier det, så Ibsen ble var født i 1828. Ja, hva var det med Ibsen igjen da? Var han pedo? Det må jeg nesten spørre andre om, det har ikke jeg peiling på, altså. Hva for det med Ibsen da? Vi har en vote gående. Hvem diggest av Sandra Lynghaugen og Maria Arredondo? Ja, Pollen, hvem din favoritt av de to? Du, jeg vet ikke hva du snakker om. Sier du det? Nei, altså. Du er idol, altså det hun, ja, altså, hun øverste er idol, altså, Sandra. Altså, tro meg eller ei, men jeg faktisk, det mulig, en av de siste menneskene i Norge som overhovedet ikke ser TV. Kan vi ta en lynvote, altså en avstemning, på hvem som det største idolet av Pollen og meg? Jeg har nemlig forberedt en instrumental versjon her av Robbie Williams sin Feel. Hvordan ligger den? Come on, hold my hand. Bravo! I wanna contact the living. For not sure to understand. Not sure to understand. Her kommer det briller også. This role I've been giving. Nydelig ball. I just wanna feel real love through the home that I live in. 'Cause I got so much life. I helgen var det landsmøte i Arbeiderpartiet. Som vanlig ble det holdt en ellevill fest der alle de kjente partistjernene deltok. Her ser vi Marit Nybakk, som har vært og fått lagt håret sitt på Veterinærhøgskolen for anledningen. Sylvia Brustad stilte med melkespreng, eller inkontinens som det heter, og Carl-Erik Schjøtt-Pedersen, han hadde tatt alle forholdsregler og var villig til å gå og løpe ut med nakkekrag og greier. Vi har fått besøk av nyvalgt sentralstyremedlem i Arbeiderpartiet, Anniken Huitfeldt. Velkommen, Anniken. Hyggelig å møte deg. Ja, og så var festen egentlig? Var det gøy? Ja, det jo sånn middag og sånn, altså en litt sånn ordentlig fest. Sånn voksenfest. Men det løsner etterpå? Ja, men jeg har en liten baby, så jeg måtte gå veldig mye før det jeg bruker å gå for fester. Hadde du med deg barnet på festen? Nei, jeg hadde på hotellrommet. Og så lå du unge ligge der, og så gikk du på fest? Nei, det var en som passet på ungen da. Åja. Men da måtte du opp. Er det veldig lite barn, eller? Ja, 2,5 måneder. Så du var litt i samme situasjon som Brustad? Ja, og det var, synes jeg var litt dårlig gjort. Jeg ser, for at det, når jeg skulle inn her nå, så ser jeg liksom, åh, det spreng? Ja. Så det jo det alle i min situasjon er opptatt av, å ikke liksom få... Men du har jo... Det er ditt tredje barn nå, er det ikke det? Så du har litt erfaring. Brystet sitt første, så hun vil at hun liksom skal tyte litt for at alle skal skjønne at hun ikke kødder. Nei, men egentlig så er det om, men det kommer liksom mer og mer. Åja. Ja. Så du skal ha ganske mye stopp imellom. Vi har liksom sånn innlegg, da. Eller drenering, eller et eller annet, ja. Men du, Anniken, du har jo tidligere klagd over at det veldig mye dansepress på disse landsmøtefestene, og Torbjørn Berntsen har jo vært en aktør der. Opplevde du det i år, eller? Nei, vet du, jeg har faktisk gått på danseskole med datteren til Aril Arnardo, men det har ikke hjulpet meg, da. Nei. Så jeg har ikke blitt noe mer glad i dansing av det. Nei, jeg føler ikke det. Det er det at du ikke liker å danse, og derfor du blir litt muggen når disse gamle grisene kommer og skal by deg opp og sånn, er det det? Kanskje det er litt, ja. Ja, det er ikke måten de danser på. Jo, de danser sånn sving-type. Det er jeg ikke så veldig glad i, altså. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Men du, den gjengen som framstod på landsmøtet, det er jo blitt en broket gjeng etter hvert, da. Hva mener du med det? Nei, det er mye rart, liksom. Nei, jeg synes vi er veldig bra, ja. Hun Marit Nybakk, hun er ikke helt god, vel? Jo, hun er flink. Er hun det? Hun må jo være litt forskjellig. Stort parti. Jo, men hva er det med henne, egentlig? Nei, hva er det som er galt med henne? Ja, har du ikke hørt det? Nei. Men jeg har heller ikke hørt det, men jeg gikk ut fra at du hadde et eller annet trus i å komme med deg. Nei, jeg har ikke det. Men han tror hun Giska. Han er ikke... Jo, nei, jeg kan ikke sitte her og fortelle stygt om partikollegaen. Må jo være grei. Jo, men du kan jo. Du skal jo banke deg inn i regjeringen etter hvert, og da må du jo på en måte bruke albunnet litt. Ja, men sånn, det er bakvaskelser og sånn. Det er ikke for åpen scene. Det er sånn anonym kilde. Men det er jo ikke bakvaskelser vi snakker om her. Det er jo bare å liksom... Han er grei, hun er grei. Fortelle små sannheter. Ja, det er vel sikkert bare alle er grei. Ja, så Trond Giske, det er ikke noe... Det er ikke noe stygt å si om han. Nei. Men Rune Gerhardsen, da? Han var der, han da. Var han der? Ja.
Men han er liksom personen av noen grata. Han har blitt ferdig litt ute i... Nei, han er med Oslo Arbeiderpartiet og sånn. Han. Det ikke så veldig mange som vil ut, vet du. Nei. Det som i Idol. Jeg satt hjemme på fredagskvelden på hotellrommet mitt og så på Idol, da. Og da var det liksom snakk om hvem skal inn i og ut av sentralstyret i Arbeiderpartiet. Ja. Og da tenkte jeg, det litt større interesse for hvem som skal ut av Idol enn hvem som skal ut av sentralstyret i Arbeiderpartiet. Ja. Dessverre. Kan du ta bare de raskt de 10 viktigste sakene du brenner for? En bedre skole. Og eventuelt litt hvilke konsekvenser du får hvis, for samfunnet hvis du får gjennomslag for det. Ja, da får vi lengre skoledag, vi får billigere SFO. Ja. Billigere barnehageplasser til alle. Ja. Mer penger til eldreomsorgen slik at ikke de eldre trenger å legge på enerom. Det noen som faktisk fortsatt gjør det. Ja. Og så hadde jeg sånn før her, rett ved jeg kom inn, vet du, så hadde han Arild Arnardo i studioen, og da tenkte jeg, å Gud, nå skal han spørre meg om Arbeiderpartiets elefantpolitikk. Ja. Og da fikk jeg litt sånn hetta. Ja. Men det, har dere ikke noen egen politikk nei, på elefanter nå? Det, kanskje vi har det, men da ble det liksom, for at når man politiker så blir man jo alltid spurt om alt mulig. Ja. Men jeg vet ikke hva vi mener om elefantpolitikken. Nei. Men dere for, hvis du tar på dyr generelt, så dere for dyr. Vi for dyr. Ja. Søte dyr vi for. Ja. Da kommer neppe elefanter i betraktning, men det jo noe annet sak. Anniken, tusen takk for at du kom. Folkens! Da vet dere da hjemme hva dere skal stemme på til høsten, ikke sant? Tidligere i programmet samlet Said en gjeng innvandrere til Smalahovelag, og nå skal vi se hvordan selve måltidet gikk. Min her det til å høre. Alt greit å henge opp nabovarslet. Hei. Hils på kokken. Bare setter deg ned. Alors, la tête de mouton est prête. Alors, si vous voulez manger, c'est quand vous voulez. Oui, garçon, les quatre francs, le juif ici. Ça va? Ja, Bruno, hva det vi skal gjøre for en dag? Nå skal dere spise smalahove. Her de kokt. Eller jeg har dampet dem. Man kan enten dampe dem eller koke dem. Så det vil si det blir en halv gode til hver person. Ja, nå vi klare. Nå kommer maten her. Oi, oi, oi. Jaha. Ok. Hva det akkurat? Det bare ta hodet og så plasserer det på tallerkenen. Det hodet? Ja, det hodet. Lammhodet det? Ja, det lammhodet. Ikke bare. Det ser kjempeinteressant ut. Jeg må... Ja. Jeg måtte det, så... Ja. Det kunne være bedre. Kunne det være bedre? Tunge. Nå smaker godt, den. Ja, det kjemper bra. Spiste du bare snappe? Ja, jeg spiste noe tandoori-kylling før jeg kom hit i dag. Det smaker bare... Jeg sparer her ved du også, du som har invitert oss. Øre, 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 øre. Har du gått deg? Og du filmer, ja. Jeg måtte bare pisse litt. Faen, det øret smakte vondt tygget, ass. Skal vi si at vi ferdig for i dag? Ja. Det... Er vi ferdig? Den ikke blandet ut med vann, det. Det var ikke så sant for deg. Det var veldig hyggelig at dere ville komme. Ha det bra. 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 Ok, folkens, det var det vi hadde i kveld. Vi ses neste uke. Ha det! Som dere skjønner, så setter dere følelser i sving her. Jeg skal prøve å holde meg akkurat i kvelden. Du, Jorunn, du nekter deg ingenting i mediene for tiden. Nei, jeg hører det. Jeg hører deg ganske så åpenlyst. Bare fordi du er populær i Idol, så bruker du
sladrebladene til å fremme dine private interesser. Okay. Har jeg et oppslag her. Vil du være kjæresten min? Jorunn ønsker seg friebrev fra kjekke gutter. Nei. Hva er det for noe? Kan du ikke bare sette inn en vanlig kontaktannonse som vi andre gjør da? Har du fått noe svar? Jeg ser jo at jeg må ta litt mer diskret neste gang, kanskje. Har du fått noen napper? Hæ? Nei, noe? Ikke det. Ikke en liten sms fra en eller annen? Det ser ut som jeg er veldig påstået der, men det var nok ikke sånn det var planlagt, men det overrasket meg livet med det. Men, det overrasket at det stod på trykk, ja. Hæ? At det ble sånn, ja, men da ser du at det nytter jo ikke alligevel. Altså, du stilte deg ikke en tiger kom og ta meg posisjonen som du gjør der? Det er et manipulert bilde, mann, eller? Pressen er fæl! Ja. Jorunn og Tone, dere gikk jo også ut i pressen og klagde. Dere går jævlig mye ut i pressen, egentlig. Men dere var ute og sutra over at dere ikke fikk nok mat også. Hva er det som skjedde der, egentlig? Får dere ikke nok mat? Altså, er det det? Ja, visst har vi mat. Dere, vi har jo sett deg spise på TV. Kanskje vi skal se på det, da? Nei. Må dette, da? Ja, jeg sa det, så gjør det. Åh. Åh. Ja, hvis du har, virker som du har spisevegring, rett og slett. Det er vanskelig å få i seg mat, rett og slett, og da bruker man ikke så mye penger på det heller. Nei, så det blir jo en del sparte penger da. Men for at dere ikke skal føle dere blakke, for at du kan gå og kjøpe deg sushi, du kan kjøpe deg noen pianøtter og kanskje åpne Pay-TV og få dere en skikkelig røff natt, så skal dere få en hundringsvær her som dere kan kose dere med. Intervjuet er snart slutt, men før dere forlater oss, så synes jeg vi skal ta et litt tilbakeblikk på den tiden vi har hatt sammen her i Rikets Røst. Tusen takk for den tiden vi fikk ha sammen. Det var hyggelig å møte dere. Lykke til. Takk. Gi gjerne. Syn kønter det. Ha det. Ja da, vi har utegående reporter denne uka også. Vi, har du hatt en fin uke, Henrik? Jeg har hatt en helt fantastisk uke, Otto. Jeg har svevd på en sky helt siden forrige program. Vi hadde jo en utrolig gjest, Cowboy Laila. Makan til charmerende dama, så hun er søt, hun er sexy, hun lukter godt, faktisk. Sier du det, ja? Ok, helt inntrykk jeg hadde når hun var her sist, men samme mann. Nei, jeg så at du registrerte at du var litt reservert da hun spurte om du var single. Ja. Jeg fikk gi meg en hel haug med pils etter sending, så jeg var ikke fullt så avvisende, for å si det mildt. Hva vil det egentlig si, Henrik? Det vil si at, det ble full pakke, det, Otto. Jeg trodde kanskje jeg hadde holdt kjeft om det hvis jeg var deg. Ja, det har ikke noe så veldig for seg, fordi at det var nemlig et veldig trivelig ukeblad som spanderte gratis tur til utlandet på Laila og meg. Mot at de kunne da få lage en liten sak. Vi kan jo like godt se på den saken. Først så koste vi oss på kafé. Og så var vi og spiste en romantisk middag på restauranten. Du er kanskje ikke interessert i å se resten av bildene i den serien der, Henrik, men du har jo laget et innslag denne uka også, har du ikke det? Så kan vi se på det stedet. Det jeg har gjort, Otto, i tidligere program, så har jo du vist bilder av kjendiser til små barn, og fått dem til å kommentere disse bildene her. Jeg ønsket å bygge videre på dette prosjektet, så jeg dro en tur til Strømstad for å finne ut hvordan svenskene ser på de norske kjendisene. Vi ser på det. Unnskyld meg, kunne jeg tatt en prat med dere? Jeg kommer fra Norsk TV 2. Vi er og snakker om... med svensker om hva de vet om norske kjendiser. Oi, oi, det blir svårt. Og det er de her Wenche Myhre og han, mil efter mil, hva heter han? Ja, Jahn Teigen. Jahn Teigen, ja. Ja. Så av norsk kulturelite så er det de to som du vet om. Disse Jones også. Ja, og pluss de, ja. Ja, ja, pluss det, ja. Ja, det er han som skriver bøker som er gift med Märtha Louise. Märtha Louise. Ja.
Martin Ben, va? Martin Ben? Nja. Berte. Rundt her. Ja. Kjenner du henne? Nei. Hva tror du hun driver med? Ski. Ski, du? Nei. Nei. Ikke ski. Erotikk, da. Ja. Ikke foreløpig. Vi får se litt hvordan karrieren hennes går, men... Den er jo svensk. Er han? Ja, visst, det er han pastoren. Nei. Jo, det er det. Han er norsk, da. Er han norsk fra början? Ja, han er vår fremste eksportartikkel. Faktisk. Så han... Han sendte vi til dere så fort som det var mulig. Han er nå noen type av artistformedlere eller noe sånt der. En slags manager? Ja. Hva tror du han driver med? Datanerd. Militær. Han holder på med data i alle fall. Data og militære? Ja. Det er nok blant annet det han har drevet med, men han gjør litt mye annet rart også. Ja. Rikets røst. Før vi går i gang for alvor her, så er jeg nødt til å ta opp en privatsak som faktisk gjør meg ganske forbanna. Det er jo vår, og på fredag så fikk jeg ånden over meg og tenkte at nå skulle jeg gjøre litt hagearbeid, få brukt kroppen litt. Så jeg dro opp på Bogstad da, for å plukke opp et par polakker. Men da jeg kom opp dit, så var det ikke en kjeft å se. Hvor er alle polakkene, tenkte jeg. Og svaret, det fikk jeg da jeg skrudde på TV-en. Hele gjengen var i Roma for å si farvel til paven. Men vi får jo se det positive i det da. Hvis det var paven hadde dødd midt i jordbærsesongen, så hadde det vært et helvete også. Jens Stoltenberg er i støtet for tida. Han har åpenbart blitt pålagt av partiet å bruke sin flotte skjarm og sitt lekkere utseende for å sanke stemme blant kvinnelige velgere, og han sier selv at det er hyggelig å flørte. Faktisk ordrett det samme som Terje Søviknes sa da han ble tatt med buksa nede. Det er hyggelig å flørte. Ligg rolig for faen. Og Dagbladet viser også en bildeserie fra APs landsmøte der Stoltenberg demonstrerer sin finslepende flørteteknikk. Her har vi åpningsfasen, deretter kommer intimfasen og til slutt gjennombrudsfasen. Og vi har vært så heldige å få tak i det femte bildet, som blir tatt litt senere, og som fra gjennomføringsfasen. En uønsket konsekvens av Flørte Jens sin virksomhet er jo at han har fått LO litt vel oppå brødskiva. På tide med litt LO-pels på kølla, Jens. Godt rundt 304, eh? Ah, fy av meg, Jens! Alt du må igjennom. Men det var faktisk veldig bra at det ikke var Yngve Haagensen som var LO-sjef denne gangen. I forrige uke ble sjefskurk og såkalt mesterhjerne David Toska arrestert i Spania, og denne uken har han til og med tilstått. Og da skulle man jo tro at veien var kort da, til varetekt her i Norge. Det var bare for politiet å reise ned og bare plukke den med seg. Men det var én ting politiet ikke hadde tenkt på. Toska hadde nemlig ikke lyst til å dra hjem. Jeg vil ikke hjem nå, jeg vil være her litt til! Men Toska har altså tilstått, og grunnen er nok åpenbart at han har veldig dårlig samvittighet, for han sier at det sitter uskyldige mennesker i fengsel. Og da tenker han sannsynligvis på disse to. Det mest gledelige denne uken er nok at Märtha og Ari har fått barn igjen, og de har igjen gått nye veier, mens den forrige datteren ble født med akupunktur og didgeridoo-musikk og fikk navnet Maud Angelica. Så ble dette barnet født foran peisen på hytta og fikk navnet Lea Isadora. Tydeligvis etter Scrabble-metoden, det er om å gjøre å bli kvitt alle bokstavene på en gang. Dronning Sonja prøvde jo etter beste evne å være positiv til dette navnevalget da. Jeg synes det poetisk. Absolutt vakkert. Ja. Ja, og det sikkert veldig mange Margit Sandemo-fans enige i også. Navnevalget har jo engasjert mange, og det er jo ikke alle som har vært fullt så positive som dronning Sonja ser på dette. Dette var en stor skuffelse, det tror jeg alle
alle skjønner. Jeg blir opprørt, og jeg synes dette har med verdighet å gjøre, og jeg regner med at kommunen kommer til å rydde opp i dette. Jeg utrolig sjokk, det helt sjukt. Jeg bare helt... Ja, jeg i sjokk. Hei, Espen. Hei, Otto. Hva synes du om Lea Isadora? Jeg synes det et helt strålende navn. Synes du det? Ja, det ikke noe jeg... Men jeg har jo vært Star Wars-fan i mange år, da, så jeg jo veldig sånn opprømt over at Norge endelig har fått sin egen prinsesse Lea, liksom. Ja, jeg skjønner det. Ja, for de er jo veldig påvirket av film, både Märtha og Ari, virker sånn. Ja. Du drykter om at hvis vi får en gutt etter dette her, så skal han hette Ace Ventura, faktisk. Ja. Jeg synes... man kan si hva man vil. Det er kanskje litt svulstige kongenavn og sånt, men... De var jo mye verre før, ja, disse kongene. Altså, ja. Det er ikke noe mindre svulstig å kalle ungen din for Olav den Hellige, for eksempel. Nei, nei, nei. Eller Eirik Blodøks er også et navn man kan kritisere hvis man skal være... Det er drøyt. Ja, jeg synes det. Jeg tror han der Einar Tambarskjelve slet litt under oppveksten av, ja, faktisk. Ja, det var sikkert litt debatt på den tiden. Helt sikkert. Men vi skal ha sport, Espen. Det skal vi. Hei. For denne gangen så er det ishockey som skal i fokus. De som ikke kjenner ishockey, det er altså den eneste skøyteidretten der menn slipper å gå i trikot. Og de kan få utløp for litt maskuline sider i stedet, i motsetning til for eksempel kunstløp. Her er noen høydepunkter fra ukas hockeymatch. Da er vi i gang med ishockey igjen her i Amerika. Vi ser Dallas Stars mot Mighty Ducks. Og la meg først rette opp en misforståelse. Mighty Ducks er ikke en del av Disney on Ice, slik jeg kom i skade for å si tidligere i dag. Alle dere barn som ser på, altså, det blir nok ikke noe Donald eller Mikke på isen her i dag. Hvis jeg skal si noe negativt om ishockey, så må det være at det er veldig vanskelig å se hvor i all verden den pøkken er. Så det er masse energi her ute, men jeg aner ikke hvor pøkken er. Hva er det som skjer her ute nå? Nå jubler de. Nå jubler de. Hva skjedde nå? Hva ble det scoring? Nå nesten tror jeg at det ble scoring da. Jeg vet. Jo, da ser jeg på publikum. Da ble det nok scoring. Sikkert noen som lurer på om isen her er trygg så langt ut på våren. Jeg kan berolige alle med at dette her, det er ikke noe gjenfrosset vann de spiller på, men en kunstig isbane. Så her sånn, her er det trygg is hele året rundt, og det har vel aldri skjedd at noen har ploppet gjennom isen på en bane som dette her. Det er praktisk talt umulig. Og dette er en dommeravgjørelse de kommer til å snakke om. Her står dommeren altså og slår Lens midt på banen. Dette kommer nok til å få etterspill. Ishockeyfansen følger med fra tribunen. Her er det noen ihuga-fans som til og med har kledd seg ut som sine helter ute på banen, og det er jo ekstra hyggelig da. Så er det vel faren som står bak der i slips. Så blåser dommeren, og han signaliserer... Ja, hva betyr det der? At noen skal få seg en på trynet? Jo da, det ser ut at han skal ut og gi noen en på trynet. Dette er vel maskotten til Mighty Ducks. Litt originalt valg, men de har altså Hannibal Lektor fra Nattsvermeren som sin maskott. Så kommer Dallas på et angrep, men de blir møtt av et veldig sterkt forsvar hos Mighty Ducks. Ikke lett å trenge gjennom denne muren. Mighty Ducks er jo, flott forsvarsdetalj her. Så det virker som om Mighty Ducks har kontroll på situasjonen. Så ser det ut som spiller nummer 33 blir bedt opp til litt isdans av dommeren. Det er jo en ære. Jeg vil vel si at de er bedre i ishockey enn i kunstløp, disse spillerne. Nå gjelder det å bruke fantasien litt foran mål der, så vil man si at de to store røde ringene, de kan minne om et par kvinnebryster. En ødeliten brystvort i midten. Åh, stakkars, nå er Hannibal Lektor tissetrengt. Stått så lenge stille, og som er is under føttene, for å håpe han ikke får blærekatarr. Kampen er over, jeg takker for meg, og jeg takker for at jeg ikke skal inn i dusjen med den gjengen der. Ha en god kveld! I vinter meldte 5000 håpefulle seg på Idol. Men i løpet av våren har bestanden blitt redusert i et tempo som ulvehatere bare kan drømme om. Nå er de 7 igjen, og 3 av de er her i kveld. Velkommen skal dere være. Ja, det er Tone. Du heter Christian. Gjør det. Og du heter Jøre. Ja. Ja, hvordan går det egentlig? Nei, vi har det bra. Ikke så bra, nei? Nei. Det går bra. Ja. Ja, hva legger du i det egentlig? Vi har det gøy da. Hvordan, på hvilken måte da? Vi er inne i en sånn ball hele tiden som bare... Er det gøy å være inne i en ball? Det er det. Ja. Du burde prøve det en gang. Det er det i dolighet etterskalt, man befinner seg inne i en ball og
Du er inne I en sånn ikke virkelig virkelighet. Ja. Du føler at, ikke at du er en del av virkeligheten når du er med. Nei, egentlig ikke. Men dere skal jo til Pers I morgen, har jeg hørt. Ja. Hva dere skal synge da? Jeg skal synge Jolene med Dolly Parton. Oi, Dolly Parton. Ja. Jeg hadde jo Cowboy-Lella som gjest her forrige torsdag. De jo ganske, de nærmest nytt ut av nesa på hverandre, jeg vet ikke hvem som det. Det jeg forstår det. Ja. Du vurderte ikke å legge opp noe av Cowboy-Lella? Jo da. Gjorde det? Ja, ja. Ja, det seriøst. Men jeg, ja, jeg valgte Dolly Parton til slutt. Ja. Og dere også, country, hva blir det da? Ja, det blir en sang som heter Lone Star, Amazed heter den. Åja, aldri hørt den. Er du ukjent nå? Du har hørt den når du... One Hit Wonder? Ja. Og du, Jørgen? Vi Dolly på meg. Dolly på deg, ja. 9 to 5. Ja, altså nede I Vennesla så det Dolly som gjelder liksom, det ikke noe... Jeg personlig så ikke jeg noe forhold til country. Jo, men hva du får kjøpt på bensinstasjonen der bortsett fra Sputnikka? Det Dolly Parton da, eller? Ja, da blir det Dolly, og så det jo der, altså Sputnik. Det var liksom mer på høyre hånd der. Ja. Så, ja. Men det var ganske kul dialekt, egentlig. Du kikker? Ja. Ja, men det bra. Ja. Du likt... Så jeg lukker øya og hører på stemmen din, så får jeg følelse at du kan dra ut. Ryke ut I en sjømannsvise når som helst, egentlig. Har du vel hørt den dialekten før, du ikke det? Nei, ikke akkurat den. Jeg hadde jo en som ikke var så veldig annerledes. En som heter Svenno, har du hørt om han? Ja. Han var omtrent samme stemmeleie som deg. Han ja, var også her. Han... Ja, like, nesten like. Det noen kona til han og meg som fra samme sted. Kan du si det en gang til? Hva sa du? Hæ? Kona? Kona, ja. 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 Til? Til Svenno. Fra samme sted som deg? Ja, hun fra Vensla. Ja, hun jo artist hun også. Ja, nei. Det ser du. Ja, du vurderer ikke å liksom, følge mer I hennes spor hvis du skulle slå seg gå helt til helvete med Idol? Nei, det må bli krisebelagt, altså. Da, ja, da skal jeg... Ja. Nå blir liksom siste utvei, men jeg tviler på at jeg tyter det. Mm. Hva tror dere om deres egne sjanser til å vinne dette her? For det jo ikke noe vits å være med hvis man ikke drar av med seieren, det egentlig? Nei. Det må, mitt mål var å komme blant de 10, så det for så vidt. Det var Ole Idol, det sitter jo og ljuger, alle skal få platekontrakt. Og, dere vet jo at det bare prat antagelig. Skal nok få han til å lage noe greit nå. Ja. Men jeg har jo fulgt med veldig Idol, og jeg har inntrykk at dere må ikke bare være gode til å synge, men dere må være ganske gode til å gråte også for å komme I betraktning. Det har vært mye grining da. Ja, det har vært en del. Og alle griner også, det liksom bare dere, det dommer og... Kameramenn og lydfolk og alt knekker sammen, liksom. Ja. Det så emosjonelt kraftig dette her, da? Jeg mener å dra noen låter og... Det skjer jo med... Forklar meg dette her, jeg skjønner ikke dette. Ja, vi blir jo liksom ganske gode venner da, underveg, sant? Og så blir det trist når jeg skal gå ut. Ja. Ja. Det litt sånn som på asylmottaket, liksom, når en blir sendt igjen. Men I motsetning til asylmottaket, så får jo dere se hverandre igjen minuttet etter at den gråtescenen over. Ja. Ja, for det mye grininger, så kan vi se på dette her, da. Seerne har bestemt at Malin, du må dessverre passe. Nei, jeg bare, jeg har hatt det helt fantastisk, altså det her drømmen min som har gått oppfylt. Ja, flerkulturelle smalahovelag, men først så vil jeg ta opp noe personlig. Det har vært en hektisk uke, også for meg. Jeg tar jo en annen strøjobb på si, hvor jeg bidrar på ulike større arrangementer, men nå I helgen så toppet det seg skikkelig for meg. Jeg hadde sagt ja til alt for mange oppdrag. Jeg rakk knapt å skifte mellom jobben en gang, men jeg kom I mål, og jeg tror alle ble fornøyd. Se på dette her. Sacerdoti, I religiosi, ai capi di stato, excuse me, sir. Governo, hello. E alle delegazioni dei Excuse me. Do you know where the toilet is? Det betyr at Trondheim katedralskole, den har overlevd svartedauden, 400-årsnatten under dansketida, Karl den 12.s okkupasjon eller inntog I Trondheim nødstiden under Napoleonskrigene men det høyst usikkert om Trondheim katedralskole overlever Kristin Clemet og Kjell Magne Bondevik
Camilla, do you promise never to kill exotic birds again to make stupid hats like the one you're wearing today? That is my resolve with the help of the Lord. Charles, do you promise never to tell Camilla that her face looks like a leftover party balloon 6 days after the party? That is my resolve with the help of God. And Charles, please don't kiss the bride. You don't want to spoil everybody's appetite just before dinner, do we? Thank you. I går rykket store deler av Kjendis-Norge ut mot dyr i sirkus. Det var Idol Mari, det var Nemi Lise, Ane Dahl Torp og han der Piccolon fra Hotel Cæsar som jeg ikke husker hva heter. De gjør felles front mot elefanter og eksotiske dyr på sirkus. Vi har fått besøk av skurken selv, Arild Arnardo! Velkommen! Ja, Arild, du er jo direktør, du. Ja, de sier så. Ja? Ja. For dette sirkuset, da. Ja. Ja. Norges mest kjente og eldste sirkus. Ja. Hvor mange elefanter har du på sirkuset her nå? Vi har to. Bare to elefanter? Ja, ja. Men de utgjør av 8 tonn, da. Jo, jo. Ja. Av en samlet vekt på... Ja, det er jo en samlet vekt av det, da. Ja, hvor mye veier hele sirkuset? Det er mye. Ja. Ja. Ja, med vann, bil og alt. Det, da, for det har aldri vært det som er et spørsmål, vet du. Nei, ja, det skjønner jeg. Men de er veldig interessert i tyngden på elefantene. Ja, men disse elefantene, er det noen... Har du ala opp de selv, eller har du kjøpt de, eller leid de, eller nei, hvordan er du? Nei, vi engasjerer dem for sommeren. Så det finnes et utleiebyrå for elefanter? Ja, delvis. Ja? Ja. Du leaser der, eller hvordan er det å gjøre? Ja, vi kan jo godt si det, på ja. En måte. Men bortsett fra elefanter, hva slags andre dyr kan vi forvente å se i årets Arnardo? Vi har hunder i flere varianter, når det gjelder... Noen hunder jobber sammen med hester, som vi også da har. Men er hunder så jævlig hot egentlig? Ta en tur i Frognerparken, så får du sett nok av det egentlig. Ja, men ikke på samme måten. Nei, for de hopper gjennom brennende ringer og... Nei, det gjør de ikke, men de er både glade og fornøyde og viser det tydelig. Du har jo også fått kritikk fra dyrevernhold, blant annet fra organisasjonen NOAH, for at du piner elefantene dine. Ja, nå er det jo ikke direkte sånn, men jeg får jo ansvar for det da. Ja. Det er jo ikke hos oss det skjer. Nei, men hvordan har dine elefanter det sånn til daglig? De har det jo veldig bra. Ja? Ja, det, vi har ingenting. Og at noen har vært og liksom klaget på det vi har. Men det er visst nok noen i England som har vært... Slemme mot elefanter? Ja, ikke slemme, det er ekstremt, altså. Det, hvordan er man slemme mot en elefant, egentlig? Du kan ikke banke opp en elefant. Nei, men... Du kan ikke spenne bein på den, du kan nei, ikke... Nei, nei, men... Men de bildene som de har vist, det er jo perverst. Ja. Ja, og dette her tar de da og overfører til alle andre sirkus. Det er det som er... Ja. Også her i Norge sier de at slike ting foregår. Men det er jo så... Men han Carl Sundby, han Piccolon i Hotel Cæsar, har kommet ut med flengende kritikk her. Ja. Det, tror du han har erfaring med dyr, liksom? Jeg tviler på det. Han er jo pater, så han har sikkert erfaring med hester, men... Ja, men jeg tror ikke han har vært hos oss en gang, altså. Nei. Nei. Er det et problem generelt med denne kritikken, synes du, at det er folk som vanligvis ikke går på sirkus? Ja. Så, du, ikke for å være ufin her, men de har vel sikkert sett deg på TV, da? Tror du det er det som er grunnen til at de mener at de elefantene har det vondt, eller? Ja, det kan gå til meg. Men du, hun Idol Mari, hun er jo en av de som går ut med kritikk mot deg, men tror du ikke det er ren misunnelse, rett og slett, da? Her snakker vi om elefanter med fast jobb her, mens hun kanskje er ute i arbeidsløshet etter Idol og... Ja. Men er de elefantene født i fangenskap? Ja. Ja. Det er jo du også, for så vidt, eller? Ja. Jeg mener, du ble jo født inn i sirkusverden, altså du ja. Fikk jo telt og full pakke etter far din og måtte fortsette arven. Ja. Har det vært tungt av og til, synes du, eller? Kunne du tenkt deg å ha blitt noe annet, regnskapsfører eller profesjonell nei, motorsyklist, nei, eller? Nei, det er en trist tilværelse. Ja. Fra 9 til 4. Men du, Arild, hvorfor tror du at akkurat dette med elefanter vekker såpass sterke følelser hos folk? Jeg vet ikke, det er veldig fine dyr, skjønner du. Ja, også, er det noe med ansiktsuttrykk, at det ser ut som de har det vondt, liksom? De har litt triste øyer, men ja. det er de jo faktisk født med. Ja. Så det får vi liksom ikke gjort noe med. Han ser ut som han jobber som noen programledare ja, i noe diskusjonsprogram, eller noe, ja. Diskusjonsprogram? Ja, litt blandet med litt humor og litt underholdning, ja.
Han er vel mer sånn entertainer som artist. Ja, ja, ja. Mest kjent for at han har ligget med over 1000 jenter. Oi da. Ja, ja. Da ikke jeg blant noen 1000 i alle fall. Jeg kan lov. Det... Jeg vet ikke kjenner igjen noen. Skal du være veldig glad for. Han her, kjenner du igjen han? Egentlig det er han som gift med noen i kungahuset. Han? Ja. Nei, neppe. Nei. Han ser skum ut. Skum ut? Ja, jeg vet ikke hvem det er. Tala om for meg hvem det er da. Ja, han heter Said Ali, han er kollega med. Ja, han er ikke terrorist. Jeg tror han er en blanding av terrorist. Av de tre personene jeg skal vise deg nå, så er det en person som har ligget med over 1000 damer. Hvem av disse tre tror du det er? Det er sikkert han. Han i midten der? Det er ikke han, kan jeg si med sikkerhet. Hvorfor tror du ikke at det er han? Han ser litt ut som en, som vi sier, slusk. Slusk? Ja, jeg vet. Ja. Ufresh, da, hva jeg sier. Ufresh, ja. Ja. Tenkte vi skulle nå begynne med å spille et spill som heter Bøg eller Streit, hvor jeg viser bilder av norske kjendiser, så kan dere tippe om det er Bøg eller Streit. Ok. Okay? Straight. Bøg. Nei, han er alldeles for fullt hår for å være ja. Bøg. Han er straight. Han ser ut som en fotbollskille. Ja, det tror jeg også. Bøg. Nei, han tror jeg er straight. Du ser på håret i det. Ja, men vadå? Man kan bli sånn tårig. Jeg tror at han er bøg. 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 Hei, Sai. Hallo. Går det bra? Ja, det går bra. Har du gjort det en uke, bortsett fra å gå rundt og se skummel ut? Bra å se litt hyggelig ut innimellom. Ja. Det er ganske fint. Ja, takket være det fine slips her. Ja, litt rakker. Nei, jeg har sett litt nærmere på... Jeg har sett litt nærmere på norsk mat. Og hva har du... Nei, det jeg har gjort er at... Altså, jeg har jo vokst opp med norsk mat. Til hele oppdragelsen så prøvde foreldrene mine å gi meg mest mulig norsk mat, da. Ja. Så jeg har vokst opp med raspeballer i pitabrød. Ja. Kebab i lumpe. Lutefisk. Tandoori. Det ser skikkelig digg ut, da. Ja, det er det. Men dessverre er det ikke alle innvandrere som vet like mye om det norske kjøkken som det jeg gjør, da. Nei. Og hva har du gjort med det? Nei, jeg har faktisk prøvd å få folk til å smake på en klassisk norsk rett. Ja? Så jeg gikk ut på gata og prøvde å få folk til å bli med på dette her. Det er kulturelt smaloverlag. Ja. Vi ser på det. Er noen av dere noen forhold til norsk mat? Norsk mat? Ja. Det smaker dårlig, ja. Ja, norsk mat, altså. Men jeg vet ikke hva, jeg kjenner bare sånn brødskive og ost og ha det. Det fiskboller, det mapskaus, det ja. Skiver generelt. Og matpakke. Kan du nevne noen norsk mat, noen retter? Norsk mat er, som jeg skjønner, det er mest er kattmat. Og det er fisk. Jeg liker ikke fisk. Kattmat kjenner jeg at du ikke liker. Nei. Kunne dere tenke dere å være med på flerkulturell smalahoveparti oppe hos meg? Vet du hva smalahove er? Nei. Okay, kanskje du ombestemmer deg når du ser det? Vi skal ha en fest etterpå. Vi skal introdusere norsk mat for fremmedkulturelle. Det er bare ikke litt norsk mat, det er bare full pakkesmat. Hva mener du det? Det er mye godt kyss med meg. Det er mye kjøtt her. Hva synes du for en innvandrer som aldri har spist norsk mat før, hva burde man introdusere med? Som ikke har spist norsk mat før, hva burde man begynne med som en introduksjon til norsk mat? Nei, du, da kan du begynne med et stykke brød med meierismør på. Så vender du deg til alt sånt. Vet du hva smalahove? Smalahove? Åja! Smalahove. Nynorsk ord for sauhue. Ja. Det er sånn i Haugesund, da. Haugesund, de spiser veldig mye av det. Det er bare... Hola! Når den er kald? Ja, fordi det er bra for... Med sånn? Hva tror du det er? Jeg tror det er... Dog. Hva betyr dog?
poeng. Bisse? Dog? Ja. Da kunne dere tenkt dere være med og spise dette. Vi skal ha en sånn fest i kveld. Har den skåret her som halal, eller? Ja, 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 den halal. Ja, greit, ja. Det var viktig. Vi kan gjøre den halal etterpå. Ja, greit. Ja, greit. Dere slakter inn med lam, ikke sant? Ja. Her, dere selger lam til stikker. Til stikker. Ja, ja. Har du spist? Det like godt med champignon, egg. Lam til stikker. Nei. Hvem synes du kjekkest av meg og han? Det nok deg det, altså. Yes, tusen takk. Takk. Hei, Silja. Ja, og hvordan det gikk med selve middagen til Said, det får du se etter reklamepausen. Vi skal snart få se hvordan det gikk på Said.